er frøken Johansen og jeg. Men livet legger mange feller i en jomfrus vei. En vakker dag kom det til vår kafé en stilig mann. Med knebelspart og gresprofil, den rene Don Juan. Frøken Johansen serverte sjelden, men når han kom inn var hun alltid rask på foten, bort til bordet som en vind. Jeg forsøkte alt jeg kunne, men hun eide ikke skam. Så alltid ble det frøken Johansen som fikk servere ham. Gang på gang kom han igjen, og svært nysgjerrige vi var. Vi ville jo så gjerne vite hva det var for kar. Og så en dag fortalte han at han satt på kontor. Var sønn av direktøren, og fabrikken den var stor. Frøken Johansen og jeg, vi gikk og bar på samme drøm. Drøm om penger, bil og villa, og en ekte mann så øm. Men jeg tenkte, om han frir, så blir det neppe meg han tar. Det er nok sikkert frøken Johansen som største sjansen har. Han var veldig, veldig stilig, hadde ring med diamant. Og vi tok på øreklips og all slags fjas og tant. Og leppestift og neglelakk på fingre og på tær. Ja, til og med til hverdags tok vi på søndagsklær. Frøken Johansen var vakker, yndig som en rosenknopp. Hennes nese den var rett, men minen pekte mer opp. Hun var slank og nett, mens jeg var det man kaller god og rund. Så at det ikke var noe håp for meg, forsto jeg om en stund. Ja, han kom og gikk og hilste, men han sa jo ingenting. Men plutselig en dag kom frøken Johansen med ring. Da tok jeg meg øreklips og leppestift og alt. Og hva som siden hendte, det er ganske kort fortalt. Frøken Johansen, hun angrer seg, og det kan jeg forstå. For han var en platt en slager, og